ikke jeg klarer å inkludere absolutt alle barn som har lyst til å være med. Du må gå inn på allemed.no. Ønsker du å øke fokus på inkludering av barn og unge i fritidsaktiviteter? Gå inn på allemed.no, trykk på registrer-knappen og få tilsendt kjøreplan med et dialogkort. Disse verktøyene skal bidra til å skape en målrettet dialog mellom kommunen og de frivillige for å finne gode løsninger. Alle med har tråkket veien for deg som vil starte opp en dugnad, slik at alle får være med.